uke så har jeg blitt utfordret til ALS Challenge. Det går ut på at man skal ha iskaldt vann i bøtta og med isbitter i, og så skal jeg ta det over meg. Dette blir spennende. Herregud. Det var litt mye is. Oi. Iskaldt vann. Ok, folkens, så nå er det på 1 grad, så nå tror jeg ikke det kommer til å bli noe særlig kaldere. Det er så å si på frysepunktet. Ok, så er vannet klart. Vi har målt det til 1 grad, så det er så kaldt som det overhovedet går an å få. Det er på frysepunktet. Så, yes, jeg utfordrer alle dere som ser på til å gjøre det samme som meg. Så, ja, wish me good luck. Å, herregud. Alright, folkens. Yes. Jo da. Så jeg ble ganske våt. Så dere lurer kanskje på hva det der var, og alt sånt ikke fikk det helt med dere. Det der var ALS Challenge, Ice Bucket Challenge. Det er noe som har gått rundt på nettet nå i det siste. Det har vært... Altså, hele greia er egentlig det å vekke oppsyn rundt ALS disease. Jeg vet ikke helt hva den diseasen heter på norsk. Det burde jeg kanskje sjekke av før jeg begynte med den vloggen her. Men ja, det er en charity-ting som... altså, han som startet det her har ALS disease, og folk har bare tatt det helt på internett. Det er nesten det som var badegreiene som var nå i sommer. Så, men det her bare måtte jeg være med på. Jeg ble jo utfordret, så jeg utfordrer alle dere. Jeg har sjekket ut reglene og alt sånt, og hva det her faktisk er. Og jeg har lov til å utfordre så mange jeg vil, så jeg utfordrer alle dere som ser på denne videoen her, til å gjøre det samme som meg. Jeg har donert $100. Du trenger ikke donere så mye, men alt hjelper, ikke sant? Så uansett, folkens, det man skal gjøre er basically bare å ta en bøtte med iskaldt vann og isbitter oppi og helle over seg. Siden du lurer kanskje på hvorfor gjør man det? Jo, fordi ALS disease, det er en... Jeg kan ikke så mye om den sykdommen her, men den følelsen du får når du tar iskaldt vann over deg med isbitter i, er en mild følelse av det en person med ALS disease får. Så... Og det er faktisk dødelig også. Man kan dø av det. Så det er en veldig god sak. Så jeg håper du i hvert fall lo litt på starten. Litt humor i det er lov, så det. Uansett, folkens, oppdateringen på rommet mitt. Nå har jeg nemlig bestilt helt nytt lydutstyr. Det blir ny mikrofon. Det blir høyttalere på veggene her. Det blir lydakustikkplater på veggene. Både bak skjermene og over hele veggen her sånn. Og helt ned. Så det kommer til å bli mye bedre lyd fra meg fremover. Jeg skal jo bytte ut mikken, og den nye mikken tror jeg kommer til å stå... Oi. Den kommer nok til å stå sånn, tenker jeg. Så da blir lyden mye bedre. Du hører lyden jeg helt annerledes nå, ikke sant? Ja, ja, ja. Så det her blir veldig store forandringer. Jeg håper jeg ikke ødeler alt nå i lydredigeringen, men ja, ja. Så det blir veldig store forandringer inn på rommet her, og når alt er på plass, så skal jeg filme 60 000 abonnenters videoen. Så det blir ute i september, så kommer den. Mest sannsynlig rundt slutten av september, I guess. Etter den 12. en gang, regner jeg med det blir, siden da har jeg fått alt utstyret og fått alt på plass, og jeg håper rommet mitt da er ferdig. Så ja, jeg gleder meg veldig til det. All post og sånn blir sendt nå på fredag.
Nå har jeg endelig kommet godt i gang, og alt snart klart til å sendes ut igjen. Så det superdigg. Så tusen takk til alle som har sendt brev til meg. Sorry for at dere har ventet så lenge, men nå kommer det tilbake igjen, endelig. Så det, 30. august, så er det Kawaii-Con i Porsgrunn. Dit skal jeg, så til alle dere som er på Kawaii-Con, eller har planer om å dra til Kawaii-Con i Porsgrunn, så får dere møtt meg der. Jeg kommer til å gå rundt sammen med Renato, som driver GigaCon, og vi kommer bare til basically gå rundt og se hva som foregår på Kawaii-Con, se for åpningsshowet. Tine Marie Ri skal dit, Sofie Karine Ri skal dit, det er to cosplayere som jeg kjenner veldig godt, så blir det veldig morsomt å møte de igjen. Så jeg anbefaler dere å komme, hvis dere er fra Porsgrunn-området og sånn, så kom til Kawaii-Con. Jeg kan legge link til nettsiden deres nede i beskrivelsen, som alltid. Blant annet ALS Challenge, Challenge-link ligger også i beskrivelsen, så ta og sjekk ut det, vær så snill. Ok, det er snart GigaCon. Oktober, det er sånn 44 dager til GigaCon og sånn, så jeg håper dere har kjøpt billett, siden nå ryker billettene veldig fort. Det som skjer på GigaCon er at det er en svær festival. Det er 3000 LAN-plasser, det er 15000 dagspass, og det er en stor fest. Twitch skal dit, blant annet, og det er jo helt sikk. Tenk å møte de som står bak Twitch, det er bare... Så Twitch er amazing, jeg har møtt dem før, jeg har festet med dem. De er awesome, altså. Så jeg vil anbefale dere å dra på GigaCon. Bare det at Twitch kommer er verdt inngangsprisen, liksom. Det er Twitch, det er awesome. Så uansett, det er pretty amazing. Så ja, skaff billett til GigaCon, folkens. Ubisoft-konkurranse, det kommer en video i dag klokken 18.00, samme dag som denne videoen her er lastet opp, så kommer det en video fra spillet The Mighty Quest for Epic Loot. Og det var et ganske koselig spill som jeg satt og spilte. Jeg tror jeg spilte det i sånn 5 timer totalt den dagen jeg skulle spille inn. Så det var pretty amazing. Jeg koste meg veldig med det spillet. Det er også en konkurranse som jeg sier fra på slutten av den videoen. Så jeg anbefaler dere å se hele. Det er et helt annet spill. Jeg forstår at kanskje ikke alle dere synes det spillet er så kult. Men jeg anbefaler dere å se hele videoen. Kanskje du kan installere det. Det er jo et gratis spill. Så installer det og prøv det. Det ligger også en Instagram-link i beskrivelsen. Det er Ubisoft-konkurransen. Dere må ta og like det bildet. Så er dere med i trekningen på rabattkoder til Ubisoft-spill. Da kan du for eksempel gå og kjøpe Assassin's Creed Black Flag. Der mente jeg. Jeg mente å peke dit. Assassin's Creed. Til halv pris. Dere får halv pris rabattkoder, så det er amazing! Så stort tusen takk til Ubisoft for det. Hva mer er det jeg må si? Jeg har skrevet en sånn liten liste her sånn over ting jeg skal gå gjennom denne uken her. Så jeg tror jeg har gått gjennom alt det viktige. Nå i det siste, så... Altså, ganske mange av dere vet at jeg er stor Optic Gaming-fan. Det er en e-sports-organisasjon. Og de er jo sponset av Red Bull. Og Red Bull gir jo de veldig mange kule muligheter, og nå i det siste har de fått muligheten til å ta fallskjermlappen. Eller A-lisens, eller hva man skal kalle det. Jeg har gjort litt research på det, og jeg har sykt lyst på fallskjermlappen selv, så jeg lurer på om jeg skal ta den. Det koster 6000 kroner, og så får 8 hopp. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 8 hopp. Koster 6000 kroner, og så koster det 200 kroner for hvert hopp etter det. Så jeg tenkte liksom, det er ikke en så dyr hobby, 200 kroner for et hopp. Tenk hvis du tar et hopp i måneden, for eksempel. Det er ikke så ille det. Kanskje 2-3 hopp da, hvis du er der allerede. Så 600 kroner en gang i måneden, det er ikke så ille. For en så amazing hobby. Bare fly opp 3000 meter opp i været og kaste deg ut og bare... Det tror jeg er ganske amazing. Så det har jeg hatt ekstremt lyst til nå det siste. Så jeg driver og vurderer det. Mange sier jo at det er farlig, men statistisk sett så er det farligere å kjøre bil enn å hoppe i fallskjerm. Så ikke bry dere om det. Det kommer nok til å gå bra. Men ja, så jeg har hatt... sykt lyst til å ta fallskjermlappen. Og så er det en siste ting som er veldig viktig, folkens. Jeg har jo hatt en stor forandring på denne kanalen nå. Nå heter vi jo Newbrook Norsk Gaming. Og det er en stor forandring. Jeg har jo ikke lastet opp bare Minecraft på kanalen lenger. Nå er det jo alt mulig rart. Alt mulig type nye spill. Andre ting også som
konkurranser og vlogger, det er alltid en ukentlig vlogg minimum, og jeg spiller andre spill. For eksempel A Story About My Uncle, for et fantastisk spill, det kommer hver lørdag, helt til jeg runder det. Det er så kos å spille, og jeg elsker feedbacken deres. Hallo, jeg får jo nesten 1000 likes på hver video. Jeg ser at visningstallene ikke er like bra som på Minecraft-videoene, men hallo for noe. Åh, jeg trives så bra nå. Etter at jeg gjorde den forandringen, at jeg ikke bare hadde Minecraft, så har jeg fått mye mer lyst til å drive med YouTube. Siden det har vært litt kjedelig nå i det siste å drive med YouTube, i og med at det bare var Minecraft. Så jeg skjedet meg rett og slett litt, så nå jeg drev med bare Minecraft, og nå har jeg begynt med alle typer spill, så det er mye mer frihet og sånn på kanalen, og det er så deilig. Dere aner ikke hvor digg det er. Så jeg håper dere i hvert fall setter pris på at jeg trives med å drive med YouTube, og jeg trives med å gjøre det på den måten jeg gjør det nå. Og jeg håper dere også liker det. Utom det, folkens, så er det ikke så mye mer jeg har å si. Jeg føler jeg har gått gjennom det meste nå. Så jeg håper dere koser dere. Jeg håper dere kommer til å ha en fin helg. Det kommer jo video hver dag hele helgen, og neste uke, og whatever. Det kommer videoer hver dag. Så uansett, folkens, jeg er evig takknemlig for at dere følger kanalen. Jeg er evig takknemlig for at dere legger inn en tommel opp. For at dere er subscribet til kanalen. For at hver kommentar, det betyr utrolig mye. Tusen takk, og vi kommer til å gjøre mye kult sammen fremover nå, i hvert fall på GigaCon, så blir det veldedig et stream på GigaCon, så det blir ekstremt stort, og det at vi sammen har mulighet til å forandre noe for barn som trenger det, det er amazing. Så der skjønte dere kanskje hvor pengene kommer til å gå til. Det går til Redd Barna, det har jeg bestemt meg for. Vi skal holde en charity for Redd Barna. Så uansett, folkens, jeg takker for meg nå. Tusen takk for at du så på. Jeg håper du likte den lille sketsjen eller challengen i starten av videoen. Og stay tuned, klokka 6 i dag så kommer det en ny video. Så uansett, jeg avslutter nå. Tusen takk for at du så på. Legg igjen en tommel opp hvis du føler for det. Subscribe hvis du ikke gjort det. Kommenter hva du syns. Har du lyst til å gi meg en god melding, så gjør det. Så ser jeg den. Husk å sjekke ut alle linkene nede i beskrivelsen. Game Alts for din Minecraft-server, hvis du trenger det. De er best. Ta og følg meg på alle sosiale medier og sånn. Også link nede i beskrivelsen. Twitch og alt mulig rart er der. Facebook, Twitter, Instagram. Instagram er awesome. Husk også Instagram-linken til det bildet. Trykk like på det, så er det med konkurransen på halv pris på et Ubisoft-spill. Så uansett, folkens, tusen takk. Vi snakkes, og stay awesome!